på grunn av karrieredagen i går. Program i dag, det er først å gå hjem til oppgaver knyttet til salg, og deretter over på lønnsområdet. Eller lønningsområdet. Vi skal jo også prøve å innarbeide litt mer etter hvert av revisors håndbok. Vi får se hva vi rekker av det etter lunsj da. Ok, først fortsatt to oppgaver knyttet til salgsområdet. Oppgave 3 aller først. Salg 3 og oppgave 4 da. Oppgave 3 går på en rutine. Oppgave 4 går med på kundefordringer og forespørsler. Skal få komplett løsning etterpå, men prøv å liksom, tenke over det her nå. Og jeg må si, når jeg satt med det som gikk inn i en oppgave her, så tenkte jeg, har vi ikke hatt en oppgave nettopp da? Er de selv på å bli gammel, eller? Men vi har ikke det, men vi har hatt det ganske like, knyttet til innkjøpsrådet. Den oppgave vi hadde der var ganske lik. Så det er jo, bare viser jo hvor vanskelig det av og til å fornye seg når det gjelder oppgavegivning da. Men problemstillingen var ganske lik, for at der fikk du på en måte knyttet spørsmål om hvilke påstander jeg snakker om. Og så fikk du spørsmål om at det var god lav kontrollrisiko knyttet til to målsettinger. Og så var jo poenget det at du måtte da lage en substanshandlinger som dekte opp den påstanden som ikke var dekt av test og kontroller. Er du ikke med på den? Sant? Så oppbyggingen var så lik for det som forundret meg litt da. Dette er jo et selskap med... Ja, mellom stor grossist som handler med utvalgte byggevarer. Det var det som fikk meg til å stusse litt, men for den andre så tror jeg var importavarer. Den oppgaven knyttet til innkjøp. Til det store bygge- og jernvarekjeder, og dels mindre selvstendige butikker, altså en grossist da. Ja. Ofte når man lager en sånn oppgave, så tenker man seg en konkret bedrift da. Og her er jo ikke, altså kan det for eksempel være monterkjeden eller maksbokjeden. Og så selger de da til ulike butikker i Maxbo. Altså, jeg tenker på importøren, eller dem som altså hovedkontoret i Maxbo eller Monter, og som da selger ut til sine kunder, altså i kjedebutikker, for å si det sånn. Men det er jo en grossist det snakker om da. Så det er viktig å få fram en grossist som selger ut til kjedebutikker. Ok, og så har du gjort en del inngående risikovurderinger knyttet til slagsområdet, kjent korrekturfeil, og i bilagsarkivet så arkiveres utgående fakturer med tilhørende fraktdokumenter sammenheftet for hvert salg. Altså man stifter sammen, fraktdokument, pakkseddel for hvert salg. Du har funnet interne kontrolltiltak i rutiner som du har vurdert rasjonelt å teste, og testet med kreftet til lav kontrollrisiko ved en fullstendighet og nøyaktighet av varesalget. Dette er, altså, bare merke, her er noe lett å komme med noe i hvert fall. Så kommer spørsmålet, eller første spørsmålet. Hvilke regnskapspåstander vil du søke for å bekrefte når du planlegger revisjon av salgsinntektene? Her må det være lett i hvert fall å ikke svare blankt. Men spørsmålet er hvordan man skal svare da. Altså, jeg ville svart at dette her er en resultatpost. Startet med å si at dette er en resultatpost, sant? Og det gjør at de aktuelle regnskapspåstandene, det er A, altså IS, den står i ISA 315, punkt A224, og der står de ramsa opp da for transaksjoner. Og dem som står ramsa opp, det er satt opp litt sånn i følgende rekkefølge, fullstendighet, periodisering, gyldighet, nøyaktighet og klassifisering. Det vil jeg starte med. Ok, det er dem som gjelder. Og så vil jeg, som neste punkt, for å dokumentere på en måte dette at jeg kan metodikken min og kjenne til saker og ting, så vil jeg sagt i om at dette er en... Her står det, legg merke til, her står det kun salgsinntekter. Det står ikke salgsinntekter og kundefordringer, sant? Men det står kun regnskapsposten salgsinntekter. Så vil jeg sagt i og med at dette er en kreditpost, så vil den... Regnskapspåstanden som vi er mest opptatt av dem vi nevnte foran, det er fullstendighet. Den vil jeg være opptatt av. Men det er også viktig å sjekke med øvrige. Og det er ofte sånn at når du først da er inne, la oss si, på transaksjonsnivå, at du sjekker både gyldighet, nøyaktighet og klassifikasjon samtidig, for at det er naturlig å ta det samtidig. Og så vil jeg bare til slutt nevne at det er vanlig at påstand gyldighet sjekkes gjennom som motpost
gjennom motpostkontroll, så gjennom motpostprinsippet, gjennom eksistens av kundefordringa. Det hadde vært min kommentar til rekkefølgen her. Altså, kredipost der, fullstendighet, så vi nevnte de andre, og så ville jeg til slutt nevnt at regnskapsavtalen gyldighet kontrolleres ikke indirekte, men indirekte gjennom den direkte kontrollen av eksistens av kundefordringa. Dere får løsning på det, men det er i hvert fall sånn jeg ville gjort det. Og så burde dere da også tatt med, som siste punkt, dette med presentasjon og innhold. Og det er jo den samme der, punkt C, nemlig at også passe på at det du har revidert blir korrekt presentert, og at det er korrekte tall i årsregnskapet. Ja, noe mer jeg tror ikke ville brydde meg om å si der. Men jeg tror det er litt viktig på en måte at vi ikke bare går rett på å ramse opp dem der, men faktisk også da nevne ta litt rekke for å prioritere dem, for å si det sånn. Og da har jo vi egentlig her nå, gjennom kommentarene i rekkefølgen her, dokumentert og kommentert modellen vår, sånn som vi setter sammen metodikken vår, sånn, med motpostkontroller og fullstendighetskontroll av kredit og gyldighet og eksistens av debetposten og dette med motpost. Case closed. Ferdig. Ok, neste punkt. Altså, det her er innmari grei oppgave, for den er innmari sånn overordnet. Det er ikke noe detalj, men for det går jo på helt på det grunnleggende overordnet for salgsområdet. Og da er spørsmålet, hvilke internkontrolltiltak kan du konkret forvente å finne i rutina? Ja, så en liten linjefeil her da, men jeg får rette opp kanskje med en gang, så vi skal ikke bli forvirret her. Sånn. Akkurat. Ja. Ja, sånn. Hvilke internkontrolltiltak kan du konkret forvente å finne i rutina? Ja. Hva har jeg sagt er det viktigste i den rutina? Vel, jeg ville kanskje ikke så dumt her, bare ta, jeg har sagt at, liksom kommentert handlingene til dere. Sånn? Hva får du starte med en ordre? Jeg ville kanskje ha satt opp sånn kort rutina. Ordre som ender opp i en levering, som ender opp i en fakturering. Altså hvis det skal være, så burde det kanskje være bokføring og innbetaling og bokføring av innbetaling. Også hvis det skal være litt komplett her da. Og hva er den viktigste? Hva er det viktigste i saksrutina? Fullstendighet, sant? At det ikke er noe lekkasje herfra til dit. At det ikke ramler noen av underveis. Sant? At ordra blir medfører levering og medfører fakturering. At det ikke faller noe underveis. Ja, da får dere skal få flere ark etterpå. For jeg ser at den har altså vært originalen var dobbeltsidig, og kopiene har blitt enkeltsidig. Det er bare det er min feil. Jeg glemte å trykke på en knapp. Men dere skal få dem mellomliggende siden nå. Men da får dere enkeltsidig. Får dere etterpå. Det som er dumt er at det ikke er nummererte siden. Men det skal ordne. Ok, dere skal få komplett. Men da må vi klare dem uten. Men sant, det er dette, og at dette blir fullstendig. At det ikke ramler noen av underveis. Det er klart at her nå kan man jo ellers brodere litt da, på forskjellige måter. Man kan jo også her nevne at for eksempel noe sånn som at, ok, forut det her så burde du for eksempel ha en kreditvurdering som gjør at du bare selger til gode kunder.
Og så kan du også kommentere at ok, hvis det ramler noe her, så medfører det kun tapt dekningsbidrag. Hvis det noen som ramler mellom her, så medfører det tap lik salgssummen. For det har du levert, men du har ikke fått inn salgssummen. Dette vet gjennom før, sant? Hvis det ramler her, så mister du et dekningsbidrag, eller en bruttofortjeneste. Hvis det ramler mellom levering og fakturering, så mister du får du et tap tilsvarende salgssummen. For da har du levert ordren og tape det hele salgssummen. Nei, det var... Ja, ellers er det ikke mye mer å si om det. Det sto ett moment til der, men det gikk på det samme det også. Tett nummerserie, ja. Spørsmålet 3. Hva er oppnådd med test og kontroller? Ja, da blir det jo en sånn, det er jo en teorispørsmål da, men det vil jeg ta et utgangspunkt i der. Hva er vi innom revisors håndbok vi? Ordlista. Kan dere slå opp i ordlista deres på side 40 etter andre, rundt der? Nei, litt lenger ut. Ja, men vi må lenger ut, så vi må helt til side 62. Ja, står det en referanse her i parentes, eller ute i margen, på ISA 338, gjør det? Ja. Sant? Men der står i definisjonen, sant? Jeg vil starte med definisjonen, at i henhold til ordlista, så jeg må gjerne henvise til kilden din, sant? Bare si det, at du har funnet ordlista, eller test og kontroller er definert i ordlista. Og der står det at det du prøver å oppnå der, det er å for å vurdere måleffektiviteten av kontrollene, det vil si at en test av kontroller har da bekreftet at din forutsetning, eller din på en måte antagelse og det du bygger på om at internkontrollen fungerer godt og fyller opp målsetningen om fullstendighet og nøyaktighet, er bekreftet. Og så kan du også da si at test og kontroller er nærmere beskrevet også i ISA 330 punkt 8, som henviser videre lenger bak til A-punkter, tilsvarende A-punkt. Men jeg ville starte der. Det er litt, som jeg sagt, det er ikke viktigere her enn i årsregnskapskurset å referere til god revisjonsskikk. Så jeg ville starte med ordlista, så henviste jeg inn der, og så ville jeg kommentert at ok, det vi har bekreftet, det er at kontrollrisikoen for de to påstandene er lav. Og dermed at vi kan bygge på test og kontroller og redusere omfanget av substanssamlinga. Så står det utform aktuelle substanskontroller, angi hvilke regnskapspåstander disse dekker. Hva gjør vi da? Du smiler du, for da tenker du på oppskriften med en gang. Sant? Tenker på oppskriften av øret, ja, men det er ikke dumt. Analytisk, sant? Blant de substanshandlingene vi har tatt, hvilke utform aktuelle substanshandlinger, kontroller. Og da vil jo analytisk inkludere for eksempel bruttofortjeneste, sant? Men husk på at du her er på salgsområdet. Det er litt sånn, burde kanskje vært, ja. Ja, det menes salgsinntektene, det som, egentlig så kommer salgsinntektene kun frem i spørsmål A, men så står det varesalg her da, nøyaktighet av varesalget, de to av varesalget, men det er nevnt salgsområdet her oppe da. Men det er tydelig at det på en måte begrenser seg til spørsmålstillingen, begrenser seg til salgsinntekter. Og da er det bruttofortjeneste går på, for eksempel. Og det er innmari glimt. Altså, gjennom å lage noen oppskrifter, så tror jeg faktisk at flere av studentene kommer frem med bruttofortjeneste. Mange som ville ha glemt det. Men med en sånn oppskrift, så tror jeg det er lettere å på en måte
komme gjennom det. Ok, og så må vi linke da, sant? Alle, det vi må passe på nå, det er at alle ser noen kontrollene våre. Hva jeg tok som noe? Periodisering, ja. Gyldighet, nøyaktighet og klassifisering. At alle de påstandene skal være dekka her. I bruttofortjenesten, hvilke de tre som dekkes der da? Eller hvilke de fem, men er som dekkes gjennom bruttofortjenestanalyse? Alle tre. Alle tre er med å dekkes på en måte der. Og så testa kontroller. Og der sto det jo at de bekrefta nøyaktighet, fullstendighet og nøyaktighet. Sånn, så da har vi fått to napp der, og ett napp der, og ett napp der, og ett napp der, for å si det sånn. Hvis dere skjønner. Fem napp til sammen. Sånn drev vi på, faktisk. Altså sjekka hvor mange revisjonshandlinger vi har gjort for å dekke opp regnsett på standa. Og så var det sånn, det var spørsmålet om når jeg jobbet i Pricewaterhouse, det var, jeg vet ikke hvordan det er nå da, men det var liksom waiting, det punktet skulle vekte på en måte hvor god var den revisjonshandlingen for å dekke den og den regnskapspåstanden. Hva skulle man vekte da? Men det er ikke så viktig her. Og så, hva gjør vi så? Jo, primær. Hvordan har vi dekket primærpåstanden? Det er jo fullstendighet. Hvordan er den dekket her da? Jo, den er dekket gjennom internkontrollen, sånn, test og kontroller. Den er dekket gjennom test og kontroller, så det er ikke sikkert vi her gjør så mye kontroll av akkurat det, i og med at det er dekket gjennom test og kontroller. Det kan jo hende at vi vil gjøre noen små kontroller, men ellers er den dekket der, men det er også dekket analytisk gjennom den der. Periodisering da. Som er den, altså periodisering. Er den dekket gjennom internkontroll? Den er jo litt dekket her, men det er klart at her vil gjennomføre en del. Altså det er typen substanshandlinger vi putter på her, det er jo periodiseringskontroller. For det står ingenting om hvordan internkontrollen fungerer når det gjelder periodisering. Ergo må vi bare anta at den er høy, altså jeg har ikke noe annet grunnlag. Og da må det kompenseres gjennom stort omfang av periodiseringskontroller, for det er ikke dekket der oppe. Jo da. Det er klart det er samspill med bruttofortjenesten her, og det som gjør her, men du vil noe, uansett gjennomføre noen transaksjonskontroller rundt årsskiftet. Sånn, ja, det er klart at sånn i fjordata sånn, så fikk vi mistanke om dette med en gang, og da måtte vi, når vi gjennomførte detaljkontrollen, så fant vi at mistanken var stemt det. Men det er klart at her kan det gå til, du får bekreftet at her er det, ser det rimelig greit ut, men vi vil uansett gjennomføre litt kontroller. Ja, så er det sekundærkontrollen. Hvordan gjennomfører vi den da? Ja, motpost, sant? Så motpost. Motpostkontroll. Eksistens av kundefordringer dekker også gyldighet av salg. Eksistens av kundefordringer dekker også gyldighet av salgsinntektene. Innmari for kort der da. Eksistens av kundefordringer dekker også gyldighet av motpostens salgsinntekter. Det står også, det kan hende at du her nå, under gyldighet også da, kanskje vil gjennomføre, i og med at det ikke er noe internkontroll på det, at du kanskje vil gjennomføre noen få substanshandlinger, hvor du går fra utgående faktura, og sjekke den mot grunnlaget, står det her da. Men jeg vet ikke om jeg har lagt så mye vekt på det. Jeg synes kanskje det er like viktig å få fram at gyldighetskontroll dekkes indirekt gjennom eksistenskontroll av kundefordringer. Og legg merke til at det står ikke så mye om det her da, men jeg synes det bør være med, men det står revisjonshandlinger rettet direkte mot kundefordringer.
forventes ikke medtatt at dette ligger utenfor spørsmålstilling og oppgaver, men det burde også ha stått at, at gjennom eksistenskontroll og kundefordringer, så dekker du også inn gyldighet av saksinntekter. Så der kunne kanskje oppgaven vært litt mer utførlig. Ok, grei oppgave. Altså, sånn. Det går jo på det samme, ser dere her. Begynner å bli lei både med og metodikken, men det er liksom det, dette det går på. Skal vi se på en andre? Ja, den spørsmålet B tar vi senere. Det går på revisjonsberetning. Det kommer vi tilbake til senere. Skal vi se da på oppgave 2. Det er altså vi revisor i Sofabonden, som er et selskap som importerer møbler fra Europa og asiatiske produsenter og selger en gros til salister, også en grossist altså, men da innenfor møbel. Selskapskontoret lager ligger på i Østfold. Alt salg skjer på 30 års kredit, selskapet en omsetning på 200 millioner og en balansesum på 1 million. Hva er totalkapitalens omløpshastighet da? Den er 2. Omsett 2 ganger totalkapitalen vår. Det er jo relativt lav for en grossist, kanskje. Men nå kom det. Varebeholdningen utgjør 30%, kundefordringen ca. 10%. Hvor mye utgjør kundefordringen da? Ca. 10 millioner. Sånn, 10% av 100 millioner. Resultatet for skatt har vært bra, 4% av omsetning, 4 millioner. Og så driver du å revidere dette her da. Og du har vært ansatt i 3 år. Her står litt om selskapet ditt som du er ansatt i. Revisjon av Sofabonden for første gang i år da. Så ny klient for det. Revisjonsteamet består av Eldar, deg og en nyansatt medarbeider, Anna Ness. I alle år har vært innhentet bekreftelse for kundene i relativt stort omfang for å oppnå bevis for eksistens av og eiendomsrett til. Ja, nå, det her kalles jo nå der rettigheter da, eiendomsrett, sant? Målsett. Påstanden vi opererer med er jo rettigheter. I et planlingsmøte hevder Anna at det vil betyde ved tidsbesvarelse hvis vi kunne framskynde det her til 31. Nei, bruker negativ bekreftelse først, ja. Det vil si at revisor ber om svar bare hvis oppgitt saldo for kundene ikke stemmer med kundens regnskaper. Negativ bekreftelse. Dere skjønner jo innholdet i det, på en måte at du svarer bare dersom det avviker. Spørsmål da. Forklar forskjellen mellom negativ og positiv bekreftelse. Og hvorfor det er arbeidsbesparende med negativ bekreftelse. Er negativ bekreftelse egnet for innhenting av revisjonsbevis for eksistens og eiendomsrett til kundefordringene? Begrunn svaret. Ok. Forskjellen. Hva tenker dere? Kundeforespørsel. Hva er det for noe? Jo, det er en ekstern bekreftelse. Og vi var innom den sist, men det gikk ikke i detalj. Nå går vi litt mer i detalj på den gjennom denne oppgaven. Men det i hvert fall sa til dere at vi har en egen ISA når det gjelder kundeforespørsler. Eller ikke bare forespørsler generelt. Og hvilken ISA er det? 505. Da slår vi opp på den. Side. Side 301. Side 301. Og der står det jo, punkt 6, så står det jo faktisk definert. Dere blar litt da, så ser dere, oi, definisjoner, ja. Ja, men her står det faktisk positiv og negativ bekreftelse. Hva er det for noe? Og det er klart at når ISA-en forklarer forskjellen, så er det innmari godt på en måte å gå og starte opp med ISA-en da, i stedet for å starte opp bare ut fra hjernen, det som du forbinder med en positiv og negativ bekreftelse. Så lønner det seg da å på en måte gå til kilden og få bekreftet på en måte definisjonen i kilden, ISA 505. Så en naturlig måte og en god måte å starte her på, det er referansen til ISA. Og der står det, ja, en anmodning, positiv, der den bekreftende part svarer direkte til revisor, opplyser om den bekreftende part er enig eller uenig i informasjonen. Og negativ bekreftelse,
anmodning av negativ bekreftelse, en anmodning hvor den bekreftende part svarer direkte til revisor, utelukkende dersom den bekreftende part er uenig. Sant? En negativ bekreftelse. Du svarer kun dersom du har rettinga kommet. Ligningskontoret, altså skatteetaten, gikk jo over egentlig fra positiv til negativ bekreftelse tidligere. For noen år tilbake. For noen år tilbake så var det faktisk sånn at selv om selvangivelsen din var rett, så skulle du sende inn. Det som de gikk over til, at nå anser de systemet som så godt og sikkert, at du trenger ikke bekrefte. Okay, skjønner dere, akkurat samme overgangen, fra en positiv bekreftelse, du skulle sende inn selvangivelsen uansett, og gjerne på papir da, den gangen der. Legge den i konvolutten, signere den og sende inn uansett om du har korreksjon eller ikke. Men så sier han, nei, nå trenger du ikke sende inn lenger. Vet du ikke hva slags begrep de bruker? Stille aksept. Jeg tror det er det de bruker som begrep. Stille aksept. Og det er det samme som i her. Det er en stille aksept fra dem som mottar det her. Og så er spørsmålet. Altså, jeg gir jo et lite tips her også. Et lite tips. Skal vi se hvor stor det er. Ja, hvis dere blar to sider lenger bak, i punkt 303. Jeg bare slik at jeg nevnte her, mulig nevnte sist også. I punkt A4, side 303, så står det faktorer som vurderes ved utformingen av anmodning og bekreftelse omfatter hvilke påstander som tas opp. Og hvilke påstander er vi bekreftet ved kundeforespørsler? Jo, eksistens. Og det vanlige for det at vi bekrefter eksistens, det er å legge ved en kontospesifikasjon som viser hva vi mener at kunden skylder oss, og så ber vi han bekrefte. Det er det vanlige. Når du da her bruker en negativ bekreftelse, er det egnet til å bekrefte eksistens? Nei. Hvorfor da? Jo, fordi at du ikke får svar, det kan skyldes innmari mange ting. Det er selvsagt det du håper på, det at på en måte det bekrefter, altså en mulighet, mulighet nummer én, det er at den faktisk kunne bekrefte. Ved å ikke mottatt noe, så har kunden bekreftet. Men det at du ikke mottar svar, har så mange andre årsaker. To, kommer bort i posten. Tre, en fiktiv kunde. Tre, en lurekunde. Fire, en kunde som egentlig skylder det mer. Han skylder det 120 000, men du legger ved 100 000. Og så klarte han ikke svare da. For da vil han ikke ha noe opprydding i. Og det er så mange årsaker at det er dårlig egnet til å bekrefte eksistensen. For det er bare, altså, du kan si det at du ikke får svar, er bare en av mange muligheter er at det bekrefter hva kunden skylder. Så det er dårlig egnet. Ok, tenk dere da, og så, er det greit nok det? Ja. Neste spørsmål, så lurer han på om den kan framskynde datoen til 31. oktober i stedet for 31.12. Et lite spørsmål før det. En ganske detaljert nei, det kommer lenger ned forresten det. Ok, nå ønsker jeg meg å rulle frem og telle 31.12 i stedet for 31.10. Er det ok? Ja, det er fortsatt ok det. Men hva er problemet? Du har en mellomperiode. Du bekrefter her. Her får du bekreftet at det her eksisterer. Eksistens du på jakt etter. Men har du da oppfylt eksistens på dette tidspunktet? Det du må gjøre da, gjør noe i mellomperioden. Og hva gjør du da? Du skal sjekke eksistens. Du skal sjekke eksistens av kundefordringen. Hva er med på å sjekke eksistens av kundefordringen? Jo, at det er en normal bruttofortjeneste. Sånn, vil jeg sjekke normalt. Vi ville nok også ha sett på en del transaksjoner i mellomperioden. Men du skal bekrefte eksistensen, og det vi ville gjort da, det var jo å se at en del posteringer, altså ta utgangspunkt i KF,
se på en del posteringer i KF, og så sjekke den mot leveringsdokumentasjon. Altså, jeg vil ta et utgangspunkt i kundefordringen. Sett på en del posteringer på kundefordringskontoen, og sett om du har en pakkseddel, en dokumentasjon på levering på transaksjonsnivå. Jeg tror det en ting til som står i sensmeldingen, et punkt T, men jeg kommer ikke på det akkurat nå. Det er klart at altså, men du vil jo gå gjennom kundefordringen, eksistensen der, bruttofortjenesten, ja. At det normale salgstall, og så ville du nok også gått inn på noen posteringer, sjekke at de OK. Det er klart at du kunne jo også da gått på en del salgstransasjoner, altså startet med salgsinntektene og sjekket dem, at de var OK mot dokumentasjon. Men det er jo egentlig eksistensen du er på jakt etter her, og dermed utgangspunktet posteringen på kundefordringen. Ja, jeg kan gå inn og se på løsningen her også. Det er så rart. Nei, det kommer rett inn, ja. Det er greit nok. Jeg ble bare litt nysgjerrig på hva jeg hadde glemt. Løsning, mål det. Der har vi den. Skal vi se. Ja, her har vi den. Ja, du burde altså selvsagt sjekke at internkontrollen har vært god nok. Altså hvis internkontrollen rundt utlevering er god, så burde du også gjennomføre litt test av kontroller, og den er mangel her. Gjennomføre litt test av kontroller, for da på den her så... hvis du bygger på den, og så gjennomfører test av kontroller i november og desember for å bekrefte lav kontrollrisiko ved eksistens og rettighet til kundefordringene. Husk på at vi her... snakke om kundefordringer, og bruk da påstandene knyttet til kundefordringer. Og så andre, gjennomføre analytisk kontroll, sant? For eksempel bruttofortjeneste står ved en plass, ja. Og så gjennomføre detaljert substanskontroll av bevegelser på konto for kundefordringer, og se om, i mellomperioden, for eksempel sjekk fra bokført faktura til bestilling og dokumentasjon for utlevering, altså pakkseddel. Men også hvis du bygger på testkontroller, så må du sjekke ut den. Så du må på en måte gjennomføre, pass på at du gjennomfører gode kontroller i mellomperioden, men da er det OK hvis du gjør det. Da er det OK å bygge på en leverandørforespørsel per 1.30. Samme gjelder varelager. Hvis du er med på lagertellingen 1.30, så må du også gjøre tilsvarende i mellomperioden for varelager. Bruttofortjeneste, vurdere internkontrollen knyttet til varelagere, utlevering og sånn. Og gjennomfører da også en del testing av transaksjoner på varelagret i mellomperioden. Ja, og så er det OK. Det er ikke så vanskelig å komme på punkt her. Og så neste spørsmål. Det blir besluttet å sende saldoforespørsel til samtlige tre kjeder. Tre stykk, til alle enkeltstående møbelforretninger med saldo over 500 000. Og utvalget, de 10 stykker, dekker altså 80% av fordringsmassen. Hva slags type handling er det vi har gjort her? Har vi her gjennomført kundeforespørselene for å sjekke om internkontrollen fungerer? Eller har formålet vært å få bekreftet mest mulig av saldoen? Som innebærer at det er en substanshandling. Dette her er substanshandling. For du kan si at her har han valgt ut beløpsmessig store, fått dekket gjennom 10 forespørsler, fått dekket 80% av saldoen. Da har vi vært inne og bekreftet substansens saldoen beløpsorientert, og dermed er det en substanshandling. Altså substansen. Det kan også være at du gjennomfører kundeforespørsler basert på et tilfeldig utvalg for å sjekke om systemet fungerer at kundene, en tilfeldig utvalg av kunder, bekrefter at faktureringssystemet fungerer OK. Men i så fall ville det da vært en test av kontrollen. Og så kommer det et svar. I svaret fra en av selvstendige møbelforretningene, så sier de at nei, vi har betalt 150 000 som dere ikke har fått med dere.
som ikke noterer hos dere, vi skylder dere 150 000. Vi har en betaling på 150 000 som dere ikke registrerer hos dere. De lever i en utskrift. Jeg har en sånn sak, faktisk med en bank. Nå. Jeg skal ikke si hvilken bank, men altså det de var før et regnskap da. Ført 100 000 fra en bank til samme selskap sitt konto i en annen bank. Men det var fra en NOK-konto til en eurokonto. Det var nok til at ting er skjært seg. Det er bokført ut av banken, ene banken, men det er ikke, jeg vet ikke hvor pengene er blitt av på vei. Så nå driver de med å jobbe. Så det, vi har en sak, det er litt gått en uke nå, men fornøyelig. Jeg skal ikke nevne hvilke banker som er involvert, men det var to forskjellige banker da. Og ingen vet hvor de pengene er blitt av. Og i så fall så har de et stort sikkerhetsproblem. De har en sikkerhetshull i, må de vite hvor pengene er blitt av. Ja, framhold i neste nummer, kan du si. Kanskje om en uke, vi får se. Men dette burde ikke gått på kamera, men jeg har ikke nevnt noen banker. Ja. Nei. Men det er litt morsomt da, at det egentlig kan skje. Om det er hacka eller hva det er. Ja, vi får se. Ok, men her da. Her er 150 000 personer ut. Og finner ikke spor og innbetalinger. Derimot finner du at kravet på 150 000 er kostnadsført som tap og krav 10. november. Hadde du gjennomført forespørselen 31.11. Hadde du oppdaget den der da? Nei. For da var jo tap, det her først som tap og krav. Og da ville jo vi hatt en saldo som var 150 000 mindre. Og som kunden bekreftet var tilfelle. For da var jo en tapsført. Nå er klokka 10. Det er ikke kommet riktig det jeg hadde planlagt, men kan dere tenke på hvordan dette her skjer rent bokføringsmessig i pausa? Årsregnskap får vi noe ferdig med i høst, men prøv å tenke litt på det da, hvordan dette her har skjedd. Og så skal vi bruke 10 minutter av, av neste time på å avslutte oppgaven. For det er litt viktig å ha den på plass. For å få på plass dette med kundefordringen. Og så starter vi da opp på lønn. Forhåpentligvis nok til at dere kan begynne på en oppgave som er planlagt skal gjøres i midtimen.